Jeg tenkte bare jeg skulle vise hvordan det ser ut når vi seiler på ordentlig. Da blir alt litt på skjeiva. Akkurat nå vi ganske kraftig på skjeiva. Neida! Gå rett rett, det! Gå rett, da! Magnus tok seg en liten smell her i går. Herfra og ned hit. Det gikk heldigvis bra. Ja. Vi må vise hofta di etterpå. Ja. Det er deilig å gjøre litt ordentlig seiling. Ja. Det er bra.